Helt siden 1868 har den allmennyttige stiftelsen Bergens skog- og treplantingsselskap lagt til rette for friluftsliv i byens kanskje viktigste turområde. Fra Eidsvåg over Sandviksfjellet og Fløyen mot Ulriken og ned på Landåsfjellet. Vi begynte for over 150 år siden med å plante trær på byfjellene. Nå forvalter vi hele området for å få befolkningen ut på tur for å oppleve flott natur. Skogsområdene er vårt viktigste bidrag til et bærekraftig økosystem tett inn på storbyen Bergen. Dugnadsgjengen vår jobber hver uke med å vedlikeholde naturparken, og de større oppdragene gjør våre ansatte.